Til høyre. Nei, venstre. Ja, ah, det er ikke jeg. Jeg har den bak meg. Nei. Enjoy the voice. Jo. Hello. Hello. Å, det! Tok den ned. We begin. Yeah. So how does this game work, really? Money. Monkey, man. We are monkey. Not money. What's up there? Åh! Åh, tøft! Dette blir tøft. Dette blir vanskelig. Du har en window på deg, da! Åja, jævlig helvete. Vi går rundt, vi går rundt! Kom igjen. Monkey stilty! Se på der. Der! Nei, ja, ja, ja! Skyt dem, skyt dem, skyt dem, skyt dem, skyt dem, skyt dem, skyt dem! Nei, pass på window, pass på window! Gå under tak! Bak dem, bak dem, bak dem! Kanskje det kunne vært Bastion her? Oi, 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 oi! Bak deg, bak deg, bak deg, bak deg, bak deg! Faen, du får jo ingen kills, jo. Ja, men vi må bare vente litt. Kom igjen, kom igjen, gå for deg, gå for deg! Du kan knock dem ut, med bombe. Det var en. Han er bak oss. Oi, for en trap. Kom igjen, la oss drepe han. Han dreper meg, da. Ja, jeg healer jo deg, da. Ja, ikke peak, da, din... Nei, nei, bare så litt, da. Nå kommer den igjen. Skyt gjennom vinduene eller noe sånt. Her kan du stå og skyte gjennom vinduet. Se. Her. Oi. Stå her, Felix, og så skyter du gjennom vinduet. Ja, men jeg vil drepe han dritt. Tota fisha! Kom igjen da. Drep noen da! Får aldri noe 20 killstreak her. Du må roe deg ned. Ja, unnskyld da. Se der, ja. Yeah! Skyt, skyt, skyt! Hvor ble den da? Jeg vet ikke, hun ble så usynlig sikkert. Ja, det gjorde hun. Åh, de har en widow der, ja. Gifta. La oss drepe den widowen, da. Hvordan da? Du hopper mot den og bare... Oi! Løp, løp, løp! Protect me, protect. Reaper her. Ta han, ta han, ta han, ta han. Hva skjer nå? Der er han, yeah! Bare 18 til. Vi må få point. Mer enn 18. Mindre enn 18. 16 til. Oi, oi. Ok. Kan du ulte inn på point, eller? Jeg kan se hvordan det er der inne, jeg kan se hvordan det er der inne. Ja, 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 send! Jeg passer på Widow, jeg passer på Widow. Du er alene, Reaper bak deg, Reaper bak deg! Gjem deg, gjem deg! Jeg fikk 3. Ikke dø, vær så snill. Protect Toot at all costs! Det er en Reaper her. Ja, løp da. Bare hent meg, hent meg. Jeg er her ute. Han ble nok, han ble nok. Jeg er ute, jeg er ute. Yes, yes, yes. Kom igjen, det skal vi klare, det skal vi klare. Kom igjen! Ja da! Åh, shit, shit, shit. Åh, du kan kaste mine. Boom, boom, boom. Åh! Toot! Toot, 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 fish! Gjem deg, gjem deg, gjem deg! Løp, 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 løp! Løp, løp, løp! Bak deg, bak deg, bak deg, bak deg, bak deg! Bak deg, bak deg, bak deg! Løp, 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 løp! Bang, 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 bang! Aaaaah! Pass på Widow. Løp, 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 løp! Du faen så intens, jeg må... Du lever da. Nå må vi gå på point etter hvert, ass. Se der, Widow. Kom igjen, bare hopp mot denne. Vi må gå på point uansett. Get on point, guys! Åh, du rakk du da! Ja, jeg er så god. Kom igjen da, kom igjen da. Nei, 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 nei! Åh, ja da, åh, ja da. Oi da. Nei, løp tot. Løp. Åh, jeg trigger han da. Faen, ass. Jeg fikk ikke så mange faktisk, jeg fikk bare 9. Ja. Dette er en dårlig map for å liksom... Det er det. Det burde være sånn escort eller noe sånt. Ja. Kill someone. How about you kill someone, Toxic Avenger, huh? I don't see you in the kill feed, Yeah, wow. Jesus Christ. Jesus. For a Reaper, eh? Yeah, Reaper is good. More power.
Mordor. Hey. John, can you please press left mouse button a little more? A bit of left. Me? Left mouse button? That doesn't do anything, man. Yeah, you. Oh, you mean shooting? I have gold elims, gold damage, dude. Calm down. Du, jeg er ikke med deg, sånn ja. Oh yeah, baby! Kom igjen, du er her ved healing, ja. Kom igjen. Oi. Jeg stikker. Nei. Kom igjen, be crazy. Be like everyone. Bak deg, Lucio. Kan du drepe den, eller? Den lille rotta er jo umulig å treffe, da. Åh! Jeg har det, ta det med ro. Bare drep noen. Gå for enkle targets. Kan spawn kill en skjul. Jeg må jo faen meg reloade hele tiden. Kan du ikke melee-trikset? Jo, men jeg må fortsatt reloade hele tiden. Kom igjen! Gå for det! Du har alt, ikke sant? Det blir bra. Kom igjen, Felix! Bare gå inn på... Nei, den var dårlig. Det var verdt en try. Jeg fikk masse damage. Nei. Remove the wall, May! Nei! Nei, løp vekk. Kom deg vekk, teleporter deg vekk. Korseren min er helt fucked. Ja, faen. Jeg er her. Plukk meg opp, da. Vent, da. Den er bitteliten, jo. Her er det. That's what she said. Sånn, ja. Nå kommer soldier. Der, ja. Ullele. Oi. Nå har vi en closer, baby. Deilig, da. Jeg er litt redd for den med dem. Nei, ja, du må gå nærmere henne. Au. Uff. Det er ok, mann. Rolig, nå. Kom igjen, bare gå inn på dem. Jeg dør jo, for faen. Sånn, jeg bare drev og gjorde noe greier, sånn. Der da, kom igjen. Fikk jo ingen av dem, ja. Nei, men du fikk vel assist. Ja, det gjorde jeg. Kom igjen! Yes! Teleporter! Spawn kill, nå skal vi spawn kille. Kom igjen. Nå skal vi drepe den sombraen. Ja, det skal. Ah, hun forstår. Nei, det skal vi ikke. Du var pussy. Der, vet du, bastion. Kom igjen. Vi går rundt. Det blir bra. Å nei, Widow så meg. Oi da. Nå er alt for greit. Du ble ikke påvirket av den. Aaaaaah! Nei, jeg er Wraith of. Ok, ass. Sit down, baby! Kom igjen! Gå for den! Nei! Yeah! Kom igjen! Heal meg! Jeg healer deg. Kom igjen! Nei, jeg er død! Ja, vi vinner jo, faen, ass. Nei, gjør vi ikke. Ok. Ja, men det... Må klare deg selv nå. Vinne den der. Ja. La dem vinne, kanskje. Bare gå vekk. Du får vel ikke 20 killstreak nå? Jeg har 20 nå, men... Du hadde 9 forrige, du må ha 9 til. 9 kills til. No. Men de carrier over. De carrier over. Gjør de det? Ja. Er du sikker? Ja. Nei. Jo. Nei. Jo. Gjør du det? Så klart gjør du det. Nei, faen, du kødder. Nei, jeg vet ikke, det gir jo meningen det da. Nei, jeg gjør ikke det. Jo. Nei. Se, det står fortsatt at jeg har killstreak. Det står jo ikke noe killstreak. Nei, du har jo ikke fått noen kills da, din idiot. Jeg har én kill. Ja, det står få i... Få se hvor det står da, hvor står det da? Hvor står det da? Det står killstreak. Ja, få se. Killstreak best. 13. Det er ved siden av weapon accuracyen din. Hva står det for meg? Ja, det har jo ikke jeg. Nei, men du har Mercy. Ja, men kanskje det er den beste du har hatt, så du har... Nei. Jeg har den fortsatt. Ok. Se. Hvis den går til... Når du får to kills, da. Hvis jeg får kill, og den går til 14. Ja. Da har jeg fortsatt killstreaken. Ja, det er sant. Men du mer. Hvis du dør med en gang. Det hadde vært jævlig teit. Det hadde vært jævlig teit. Gå bort her da. De er her. Ta Bastion, han er vulnerable. Alle...
Nei! Jeg ble snipet! Wraith vekk da, for faen! En widow på vinduet der, Hun var dritgod. Hent meg. Nå har du vel 14 kills, eller 1 kill til. Nei, jeg har ikke fått et eneste jævla kill da, for faen. Her er jeg. Hva? Vi har pakket deg, Få se. Nei. Nei. Jeg trenger 20. Så det var 1. Ja, så det står best killstreak 14 nå, eller? 13. Ja, da har du tomt, da er du tomt på killstreak. Faen, så teit. Ja, det er teit. Du får bare spraye på alle heroes før du går for en for et target. Oi, nå dør jeg. Faen. Og jeg vil ikke dø. Jeg er så ung. Kom igjen, bare gå for dem. Gå for dem, kom igjen. Be crazy. Au, nå dør jeg. Du kommer seg unna hele tiden, jo. Rest me. Ikke dø. Og det var snart alt. Ikke bruk den når jeg ikke er der. Det skjønner jeg. Kom, ja, feed seg for meg. Jeg er der. Kom igjen. Gå ut der. Nei. Faen da. Gå ut der. Hei, hei. Ha det da. Koselig. Kom igjen. Hvor er det nå? Men faen da, Felix. Hjelp meg da. Bak deg, bak deg, bak deg. Du ikke vi får det her? Nei. Du har ikke gjort en dritt. Nei. Jeg får ingen, jeg har ikke fått et eneste kill. Det er ikke et eneste kill, man. Kanskje vi burde vært okay. Fara her, ikke sant? Faen, ass. Ok, se på der, se på der. Mm. Oh, gled meg. Klar? Yeah. En. To. Tre. Fly, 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 fly. Død! Oi, hvor er de? C9, C9. Yeah! Det funket ikke bra. Nei. Nå får du kills, da. Oi da, lykke til. Aaaaah, jeg har fått drept Orb. You're back in the baby! Hæ? Faen, hvorfor gjorde du det? Fordi jeg ville det. Han døde igjen. Han driter i den jævla sprayen, fuck det. Det var noe bullshit. Det sa du i stavet da. Hva mener du? Oi, taper vi? Ja, det håper jeg. Det håper ikke jeg. Ja, men da kan vi bare extende matchen. Og hva gjør du, mann? Har du gått til 8-ball? Jeg dreper folk. Du gjør jo ikke det. Selvfølgelig dreper jeg folk, se da! Jeg får jo alle kills her, jo! Jeg ser. Man, det er masse synd, tøtt. Det er far, da. Du reker ikke å få 20 kills nå, da. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg bare koser meg på forhånd. Ok, greit, greit, greit. Det er ikke så ofte jeg spiller den, da. Nei, ikke sant. Faen, jeg blir snipet, da. Å, fy faen, den dritten der kommer jeg til å bare... Nå dør du. Nei. Nei. Nei, fy faen. Hvor er den, da? Han er jo overalt, da! Ja, han er... Slutt jo faen aldri å bevege. Det er teleporter, da! Brr! Fikk meg ikke engang. Hva var det for noe da, Emil? Jeg vet ikke. Hvorfor lever de ikke? For faen. De er ikke riktig. Den foran her er du. Ja, jeg faller ut. Lull. Hvordan greide den da? Jeg vet ikke. Åh, jeg har lyst på sjokoladekake. Hæ? Jeg fikk lyst på sjokoladekake. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Hvorfor ikke? Men hvorfor? Nei, ikke sant. Ananan da. Du må skyte den her da! Ja da, jeg skulle bare ta turretten. Hun drepte seg selv. Ja, men så bra. Nå får du litt... Nå får du... play of the game, vet du. Yeah! Drep den, drep den, drep den, drep den! Yeah! Whoop! Nei, Widow er... Yeah! What? Det var Widow der. Kanskje Farah er the way to go? Mm. Du likte det shotet, ja. Det er derfor du tenkte Farah, ja. Mm-hmm.
Du så aimen min med fara over det. Oi, hey. Er det tieren min her? Hæ? Det er tieren min, ja. Ja. Det her var litt cringe, jeg prøvde liksom å... Det var en widow som sikta på deg. Var det det? Så jeg bodyblocka, ser du ikke det? Hatchkey drepte meg. Jeg bodyblocka deg. Så redda widow meg. Hæ? You're welcome. Se fast da, vi får alltid kort. Hvor mye damage da? Det var jævlig mye damage. Det er ikke dårlig. Nå fikk du, nå levelet opp. Hvilke level er det nå? 6. Nei, bare 24 leveler igjen. Mhm. Nei. Ikke 24, 19. Nei. 19. Vær så god. Jeg skal bare se om det sjokoladekake. To sek. Kul da! Hadde du? Hei. Hei, hadde du sjokoladekake? Ja, faktisk. Hvem faen har det randomly? Hvorfor har du det? Det er frysende fra... Hvem sin bursdag? Fra min bursdag, tror jeg. Hva faen? Ja. Det er et år siden. Nei. Det er nesten et år siden. Er det måneder siden? Det er mange måneder siden. Mm. Hvordan har dere fortsatt det? Jeg hadde spist opp det for lenge siden. Ja, jeg spiste det opp første uke. Det hadde bare blitt glemt. Det hadde bare blitt glemt. Mm. Ja. Hva hadde du til middag? Hva da? Hva hadde du til middag? Kyllingsuppe. Mm. Jeg skal ha en bacon king. Ja. Det er det godt. Jeg har nesten lyst til å bare dra til Tønsberg for å bare kjøpe meg en burger. Jeg har lyst på det. Men det kommer jo ikke til å skje da. Men dere har jo ikke Fedora, dere. Fedora. Fedora. Nei, vi har ikke det, ass. Nei, dere har ikke noen burgershop. Det er litt rart. Mm. Alright. Let's go. You're kidding me. Hva mener du, en god Hanso? Ja, ja, nei, det går jo det. Skal eie noen kids. Ei, ei, ei. Hell yeah. Mjau, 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 mjau. Hvor faen? Der er han. Du er ikke vår kjenne. Er jeg ikke? Nei. Jeg er jo der. Nei, nå er det ikke det noe mer. Nå er det det. Jeg hører deg ikke, hva skjønner. Ikke noe. Hallo, hallo? Du kommer liksom ikke opp at du bruker voice channel. Kom igjen, skal du få sjuker, så må du komme nå. Du krykker. Nei. Ja, ja. Da jeg hadde hoppet opp. Nei, vet du. Nei, det går fint. Hva sier du? Nei, ingenting. Han får noen kills. Uffa meg. Se på den Reaperen. Faen, selvfølgelig. Ai, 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 ai. Au.
Får noen kills, da. Åh! So strong! So strong! Åh, det er Mercy Marshall. Yeah, kom igjen. Åh, Tracer. Nei, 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 fa faen. Hvis du dør nå... du går til å dø. Oh my god! Ta den healthpacken som der. Nei, hvor du? Der du. Hvor mange kills har du da, Felix? Fyre. Nei. Jeg skal opp her nå. Fy faen, ja, da får du aldri kills. Da får du aldri kills. Hva mener du? Det jo opp der man må. Ja, ok. Skal jeg stå her da? Nei. Nei, gå opp der da. Jeg greier jo ikke. Du må gå opp på plattformen rett foran deg først. Jeg gjorde det. Nei! Her oppe, her oppe! Må jeg opp der? Ja. Oh my god. Nei, men fy faen nå. Sånn da. Kom og klatre opp. Ah. Nei, men helvete! Ah. Det går ikke an å klatre! Du må klatre på beamen, du må ikke hoppe først! Oh my god, there you go. Herregud. Tror jeg kan sånn? Så har vi en grab? Du sa det var en god han sånn. Ja, jeg sa ikke jeg var god til å klatre, ens. Sa jeg det? Nei. Ja, nei, ikke sant? Hvor den jævla... Der Reaperen. Å, han nesten død, da. Mm. Hvis du hadde boostet meg der, så hadde han vært død. Jeg boostet hele tiden! Nei, faen. Ja. Det var min føl. Ja, det var det. Ah. Oh, wow! Ja, hold... Fy faen. Nei, det tuller. Tuller litt, vet du. Se på den tracerne. Hvordan? Kommer du... Nei, hvor ble det nå? Nei, fy faen! Fy faen. Ja, sorry, jeg vanskelig å treffe på. Huk, så du ikke hva som skjedde med meg? Nei, jeg så ikke. Hva skjedde? Hun skjøyte Graviton-ulten sin opp mot meg, opp til meg. Da vi sto. Ja. Så frykt. Ja. Ok, nå, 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 nå. Nei, vet du hva? Jeg bare spiller, jeg. Hvis jeg tenker på det, så går det ikke. Nei, ikke sant. Ja. Sant. Men jeg skal fortsette pocketet, da. Det er bare en... Helt vanlig quickplay match. Nei, fy faen, jeg døde. Ja, det er helt vanlig. Du døde bare. Ja. Helt normalt. Ja, vent på deg, da. Kjøp den, da, din gamle far. Mirske børske jorska rorska. Vil du ha en kebab til 200 kroner? Ja, kjallar, det er veldig bygge billig penger. Nei, du er så gæren og så dum. Ah, nei, løp da, løp da, løp da, jeg både ikke blokker. Jeg bare bygger rullt, ikke sant? Ikke sant, ikke sant. Å, fy faen. Oh, yeah. Å, kill Mercy da, fy faen, ass. Ja, men hun fikk en bubble, da. Ja, hun gjorde det litt. Oh! Nå er det du, ass, for å si det sånn. Nei, da. Nei! Du smusker-lusker med meg. Smuskelusker aldri, man. Vær litt skrevet, da. Og det vet du. Ja, jeg vet. Ikke du av den der. Det hadde vært litt teit, jeg. Hvor ble det nå, da? Nei. Kom igjen! Drep noen! Jeg hadde tenkt å gå opp der, da. Se nå, se nå. Heal meg, heal meg, heal meg. Ja, ja. Nei! Åh! Kom ned igjen, kom ned igjen! Jeg er her! Sånn. Du er jo ikke her. Jo, jeg er her. Jeg er her. Felix, ikke... Jeg gjorde jo ikke det med vilje, da. Nå er jeg litt redd. Nå er jeg en del kills. Hvor mange da? Ni. Oi. Vent på meg, vent på meg, vent, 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 vent! Hun var flink, hun. Hvem da? Den tracer. Uff da. Bare gå for henne, jeg healer deg. Åh! Åh! Jeg mistet alt. Det er mulig. Bare gå for henne. Soldier funker best. Ja, men han er så jævla kjedelig. Ja. Nei, det vet du. Han er bare en gammel mann. Hva faen? Ja, men Bastion er moro da. Bastion er moro. Fy faen, ass. Hun der dør jo da. Nei!
Men vi dør nå. Ja, idiot. Ja, idiot. Hvorfor hilser du meg til? Hvis du rester meg nå, så har jeg en puls. Ok. Se på bappen vår sin aim. Den var helt for Hvis du hadde en bastion, så kunne det bare stått en plass og bare... Ja, men det er så jævlig kjellig. Ja da. Hey, mercy. Kom her da. Jeg ville bare baite dem. Oi! Vi kan gå rundt, vi kan flanke dem, så dreper vi dem. Bakfra. Du må bare få teamkill fire ganger. Ja, her. Gå her, vi går over her. Bare hopp over, så går vi bak dem. Nei, vent på meg da. Du må bare få teamkill fire ganger, Felix. Det høres jo ikke så mye ut. De er jo ikke her. Nei, men de er der oppe da. Du har pulse på dem, ikke sant? Kast den på dem. Yeah! Jeg blir sleepet. Det går bra. Jeg healer deg. Kom igjen da. Go kill kill. Go cray cray kill kill. Du... Ikke la meg dø. Ikke la meg dø! Nei, jeg skal jo ikke det da. McCree redda meg. Ja da. Faen da, Felix. Du løp vekk fra meg! Ah, fy faen da! Ikke peek du da. Go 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 go. My servants never die. One chan chan. Jeg er noe creepy da. Vi vant da. Hvor mange gold medals fikk du? Fikk du ikke gold? Tracer is throwing. Watch the replay. Oi, hvem da? Boy. Nei, han mente dem. Oh, ja, okay. No hour, ok. Ai. Oh, han bommet skikkelig da. Backpoint greide faen ikke å drepe den 22 health soldier. Eller... Mange gold medals fikk du? En. Kills. Ja. Ok. Ja. Ikke sant? Åh, jeg kanskje... Det er for mye dritt på gulvet. You are what you step on. Shut the fuck up, jeg går rundt og sokker din dritt om. Ai. Attack, please. Nei, faen, ass. Links. Nei! Helvete. Gå, ass. Yeah! Jeg har ikke tatt på meg sokker. Nei. For det blir gøy. Hello! Nei, faen, den funker jo fitt ikke, helvete, faen i helvete. Fort deg da! Hva faen, hører du ikke at han driver og O-R? Jo, det er det jeg hører da. Kom igjen da. We good, we monkey squad. You sound like a monkey, dude. Yeah. Hvorfor skal du stå der? Hva er det du driver med? Jeg går opp her da, hva mener du? What? Åja, kult! Jeg falt ned. Nei, jeg er her oppe. Du? I keep you alive. Du fikk ikke kill? Nei. Nå kom han altså. Å nei. Hvem er bitchen her nå? Faen, han dør jo ikke. Kom igjen. Yes. Fittbæsj. Han har fått det timen før. Det er så jævlig.
Ah, dör du igen? Good job! Hva er ølsene mine? Faen! Hvor er du? Jeg døde av Bastion! Jeg døde av Bastion! Hvorfor var du der? Jeg prøvde å komme meg til deg da! Jeg er jo her oppe! Du var jo ikke i nærheten! Jeg spawna jo under deg da! Får du noen kills eller? Du spawna under meg? Får du noen kills? Jeg har jo ikke Mercy Pocket! Hvordan skal jeg kille uten Mercy Pocket? Please kill Bastion! We're working on it! Yeah! Kom igjen, drep Bastion. Det er en hansvar. Oi, ta han. Bak deg! Yeah! What the fuck, team? What is it? We were killing them! WHAT IS IT?! Fy faen, ass. Er det noen her? Nei, det er ikke det. Hva da? Nei, jeg trodde det var noen som var inne i bygget mitt, liksom. Nei, men det var det ikke. Inne i mitt apartment. Det var litt creepy. Apartment? Ja, fuck off da, din fitte jævel. Ta fitte Bastion. Han vil jo faen... Ok, se på der. Han bomma alt. Tøft. Bare gå inn der, så møtes vi på midten, eller noe sånt. Men det skulle jo ikke der, da. Men jeg skal opp her, da. Ah, fy faen. We got C9, what the fuck, guys? Yeah, what the fuck, Lynx? Jesus Christ, that's cringe, dude. That's so cringe. Hvor er det du går hen? Nei, jeg skal jo skyte litt, da. Ja, det blir bra, da. Uff, faen meg. Åh, lyst på sjokoladekake. Du spiste det jo akkurat, da. Nei, jeg har ikke spist det, det tiner, jeg holder på å tine. Nei, ja. Jeg må skrive, nice fire strike. Åh! Den dreper oss ikke. Nei, den gjør den ikke. Den sugde. Åh, kom igjen, ta den ekon da. Nei, jeg tør ikke å pushe den. Det er en jævlig hansel. Åh, en Bastion, vet du. Yeah, kom igjen. Ja, alt, kom igjen, gå inn. Det gjør jo ingenting for meg når de har en jævlig Bastion. Hvorfor går du inn da? Flyt! Jeg både blokker deg! Åh, fy faen. Bastion er borte. Han er ikke borte. Nei, det er han ikke. Han driver og løper litt. Ja, nå tar vi den. Kom igjen. Nei! Nå tar vi den ikke! Jeg drept den! Åh ja! Ok, så bra. Ok. Åh, yes! Yes! Hvor mange kills har du? Fy faen! 10. La oss gå opp her. Har du 10 til sammen, eller 10 killstreak? Det står 10. Killstreak? Best killstreak? Jeg tror det, ja. Ok, så bra. Fy faen, ass. Nå får du 7 killstreak, ass. Åh, nei. Ja! Kom igjen, Felix, kom igjen! Hopp ned, be gæren, be crazy! Nei, jeg blir ikke gæren. Nei, det blir du ikke. Faen, jeg fikk ikke det kill. Nei, faen, men du fikk killa sist da. Åh! Jeg plukker deg! Du snurret som faen. Vi måtte avoid det da. Vi går opp der igjen. Tror Farah trenger healing. Ok. Husker jeg bodyblocker. Sokken min er for tight. Ja, altså, fy faen. Nå er det. Kom igjen, drep han. Jeg bomma da. Faen, nå må vi løpe. Vi kan ikke stå her. Ja, faen. Nå dør jeg. Løp til spawn. Se på deg. Nei, jeg er ikke her. Her, nå, kom igjen. Ja, nå tapper vi. Kom deg på point. Oh my god! You guys suck ass. You suck big ass. Big mom ass. Ash, ugh, then that's disgusting. No, you guys are nice, I like you. Yeah! Faen, du får play up the game hele tiden, jo. Er vi 13? Nei, faen, ass. Se så stressa du er her.
Jeg var litt pressa jeg også da. Oh, han bomma. Oi, oi, oi. Får du bare to? Det får hun også. Ja. Bashes. Se der. Åh! Faen! Er det mulig? Men Soldier er the way to go, som du kan se. Jeg har fortsatt ikke levelet opp. Hva faen? Åh, nå er det så bra. Sånn. Ja, du gjør det. Mmm. Vent, hvorfor sendte du et bilde fra Spore? Er det der det er fra? Ja. Det er lenge siden jeg har spilt. Jeg tror det er noen i huset mitt. Jeg tror det er spøkelser. Åh, oh, fuck det her da. Hvordan skal jeg få 20 kills på én runde? Vi lever. Ja, liv. Nei, men det er XP. Ikke liv. Nei! Ups. Fitt. Faen. Jeg har ingen skin, så. Men du har ikke. Og jeg har på Genji. Jo, du har Saria skin. Nei, nei. Jeg har første legendary skin. Og så to på Genji. Mm. Hvordan fikk du det? Jeg tror man får de der default. Det der grønne og det der svarte og hvite. Man får de? Contenders away og contenders home. Man får de? Ja, du bare har de. Ja, det er fordi de har ikke jeg kjøpt dette. Hvilken har du tatt da? Contenders Home? Ja. Den er tøff. Ja. Dette blir bra. Nei. Ja, nei? Jo, det blir bra da. Skal jeg spille Soldier her? Nei da. Spill Pharah du. Vi prøver. Jeg tror Soldier er det beste da, men det blir bra. Det blir bra. Din f... Nei, det blir bra. Det blir bra. Ok. Ok. Ja. Det blir bra. Det blir bra. Hva sa du? Nei, ikke sant. Hva sa du, din jævel? Jeg sa ingenting. Ok. Greit. Ikke dø da. Men det er litt opp til deg da. Oi. Nei, det er litt opp til deg også. Det er en fucking junk trap der. Fitt da. Det er en reaper, så det er fint. Og det er en junk, så det er fint. Da er det ikke noen counters til deg. Jeg har så kontroll. Det er ikke noe å tenke på. Nei, ikke sånn. De har sikkert en widow da. Ikke. Det har de ikke. Oi. Nei, hva faen, Felix. Nei, du, jeg bare fucka opp en... De har en Hanzo. Ja, han treffer ikke. Og det er en Sombra. Au, jeg ble ikke se der! De er på skiltet, Felix! Nå dø. Det er en Tracer som sitter der, Felix. Det er en Tracer som sitter ved skiltet! Haha! Oi! Kom igjen, gå for dem. Kom igjen, da. Kom igjen. To kills, to gratis kills. Tror du ikke jeg prøver da? Jeg må jo reloade hele tiden. Kom igjen! Jeg både blokker! Ah, kom igjen! Yes! Kom igjen, drep Reaper, han kommer bak, ja. Bak her. Jeg suger helt baller. Ta Reaper, han er bak der! Ja, men jeg ser den jo ikke. Nei, hva? Fy faen! Det er ingen awareness i det hele tatt, jeg. Og de har en ash. Nei, det er søtt da. Ja, det er veldig søtt. Åh, det er noen der oppe. Med critical kissen. Kissen. Folk lever. Det er en hog. Hvor er du? Der. Er det noen her? Nei. Der, han er der oppe, ser du den? Jeg ser hog, jeg. Nei, men se Reaper da, som er bak meg! Han er der nede. Og der er folk. Ja da, kom igjen. Yes! Bare gå inn.
Yeah, kom hit då Moira, ta Moira. Yeah. Där Mercy, där Mercy, kom igen. Kom igen. Nej, fan, inte skjut dig själv då. Nej, löp. Nej. Nej. Nej, Felix. Felix. Åh fy fan. Åh fy fan. Coin spawn. Åh fy fan. Åh dæven. Ai shit, det var nästan du frika där tycker jag. Yeah. My key streaking in. Ta Mercy då. Reload. Liksom. Jag är 12. Kom igen. Tre på en fittetryn här. Kom igen Felix. Inte pusha för hårt nu. Nu kommer alla samman. Felix, please. Okay. Please kom där väck. Åh. 14. Kom där med teamet. Åh. Där är skydd lite härifrån. Sånn, kom igjen. Tror du ikke jeg prøver, eller? Pass deg, løp. Jeg dør nå, du må løpe. Løp, Felix! Kom deg til spawn. Hvor er du? Jeg er good. Å fy faen, det er bare ett snipe i huet, så er det alt borte, vet du. Vet du hva, det er helt sant. Nei, faen. Hvor mye killstreak har du nå? 16. Å, fy faen! Vent, jeg har mistet. Nei, bak deg! Hogg, jeg både plukker! Å! Ja! Felix! Hvor mange mangler du? To! En! En! Det er fortsatt ikke noe... Der ja, kom igjen. Kom igjen! En til! Jeg må reloade. Der ja, jeg fikk den. Fikk du den? Ja. Yes! Fuck Mercy, ass. Fy faen. Fuck den bitchen her også. Ja, fuck det. Jeg hopper ut, jeg. Hopp! Nei, jeg vil ikke spille den bitchen her nå. Nå må du equippe den sprayen på alle heroes. Klart. Jeg vil playe... Jeg vil playe Trisha. Ja, fikk jeg litt timer på Mercy da. Gjør du? Det er sexy. Det er veldig sexy.